til Sverige, og vi følger med Martin Skanke i hans Ford Escort RS 2000 på Høljesbanen i Finnskoga. Martin hadde satt i stadig nye motorer, men disse problemene ble han faktisk ikke kvitt. Og her skal vi følge litt med på kjørestilen til Mister Rallycross, men det skal bli problemer etter hvert. Foran Martin Skanke, men disse motorproblemene som vi har nevnt, de Ford RS 2000. Der ble det helt stille, og Martin Skanke kan bare noen måte noen sunnhetstegn for maskinisten. På hugget, og nå går alt som eget bedre, eller gjør det kanskje ikke det? Jo da, det stemmer veldig bra her. Martin har fått sortert ut motorproblemene, leder dette hit, det kjemper veldig hardt. Og Martin får forholdsvis mye rare greier å sortere ut. Barry Squibb har sørget, men Martin går på inneren, raser forbi svensk til fortsetter på denne måten, så vil de møtes midt på banen et eller annet sted. Martin har lite problem, for han har kjørt en halv runde for lite, og der kommer svartflagget, sa det de helt tatt da. Fra med i bilen, Martin i starten, tatt hva franskmannen finner på der. Han går hele veien på ytteren av Martin Skanke. Og her kommer en annen publikumsfavoritt. B-finale divisjon 2. Martin Skanke går veien på ytteren. 20 leder ned mot Søndre Sving, men her forsøker Martin Skanke et kjempeattakk og går sidelengs. Og holder gassen inne. Men hvor er resten av feltet? Ut i vollen med Martin Skanke. Der kommer Martin Iversen, og der kommer også Per Eklund. Har dere etter en nærkontakt med vollen nede i... La oss ta en titt inn i bilen til Martin Skanke og se hvordan han nesten snur Eklund rundt denne asfaltsvingen. Men så er Martin i gang igjen. Og han har slett ikke gitt opp, tar opp jakten på de to svenskene. Og så får vi se da om det lykkes. Eklund opp i kanten, slås opp på to hjul. Martin Skanke på Klund der og blander seg inn i den leken med Per Eklund. Kan ikke forstå hvorfor han gjorde det, men han forsøkte i hvert fall så godt han kunne Bengt Wiklund, og det var jo ikke mye. Og så får man sekvenskasse, og la oss se hvordan denne fungerer. Når han girer opp, så drar han spaken til seg. Når han girer ned, så skyver han den framover. Og det er uhyre effektivt. Ser ut som en søndag. A-finale divisjon 2, her står Martin Skanke. Her da, en forholdsvis mager sesong så langt. Kenneth Hansen forsøker seg, men så kommer RS-kjempekreftene til sin rett. Og Martin kaster seg i ledelse, for han vil gå opp i Peugeot 306. Og dette er jo en artig vinkling. Nå ser det ut som også Martin har fått med seg noen banemarkeringer på sin ferd. Og det er disse som blaffrer i vinden bak Martins bil her. Så kan man jo også forestille seg hvordan det er å sitte inne i bilen til Will Gollop når småstein og grus suser som Martin i ledelse, altså foran Will Gollop, og så er Gollop borte i lastebildekkene og drar ut av banen, kommer innpå igjen, men der blir han vel truffet av Kenneth Hansen, jo da, ned mot Søndre Sving, Kenneth går helt på tvers, og så er også Will Gollop oppe i hælene der, der så vi Kenneth på yttersiden, men Martin er foran ham. Og dette er altså Martin Skankes aller siste mulighet til å kjempe med Kenneth om mesterskapet. Han må forsøke seg mot Martin, men det vil han ikke ha noe av, Mr. Rallycross. Han bare stengte døra der, forholdet på, knalltett. Og så får vi se da hvordan denne finale Martin kommer opp på siden. Det er jo ikke noe rart at Martin er litt glad, og han behøver jo heller ikke...